ladsfokus, så blir det sånn, oi, ja, det er riktig. Det blir sånn, ny telefon. Det var ikke, den gamle, her er den gamle iPhone 5, nei, iPhone 5 faktisk. Jeg synes jeg har lagt til S3, ja, 4 gigabyte. Men i hvert fall, jeg har, ja, min gamle iPhone 4. Den, jeg skal vise det. Bare vent litt. Den, ja, hvor er den gamle som ser ut nå da? Er det mulig? Bort så kort tid. Finne, der er den. Jeg har alltid hatt hvite telefonen. Men hvis det er sånn ut, og når jeg er inne på, så kommer det. Og det går ikke, siden jeg har ikke iTunes. Og denne vil ikke skru seg. Au! Føreren min! Nei, jeg vil ikke skru seg på. Så da måtte jeg få meg en ny telefon. Ikke en iPhone 5S. Den bare følger litt med på tida. Der, og det står iPhone 5S Gold 16 gigabyte. Yay! Det er mer bare at stikker til. Da åpner jeg den opp. Jeg har tatt av plastikken ut. Og da åpner den, og så er den sånn ut. Og så det, ja, men bare en ting, den videoen som jeg har lagt ut før denne, det var i går jeg lagde den videoen, så egentlig på en måte så lager jeg den igjen, men jeg skal vise hvordan den var. Men i hvert fall, jeg vet ikke at det var sånn. Det er 17 gigabyte. Og så, den her er så litt gul. Så liksom, og titter opp på sånn her. Da må jeg ta den. Og så her. Ikke sånn, hvor det står hva det er. Og så har vi noen opplysninger om det. Så følger det med et par klistremerker. De vil jeg egentlig ikke ha. Så hvis dere har lyst på sånne, det er helt gratis om dere får meg. Jeg kan bare sende det. Nei, det gjør jeg ikke. Nei, jeg sender det ikke, for det har tatt for lang tid å vente. I hvert fall hvis du bor i Oslo, så er det dager. Det gidder jeg ikke. Hei, kom inn. Vi beholder det av. Så er det en rad sånn her. Sånn, den er til å stikke inn i. Der, inni det. Så er det der. Så hvis jeg stikker den inn, da kommer den ut med en skuff. Da kommer Da kommer SIM-kortet mitt ut. Men så vi kan fortsette litt i voksen. Vi har bare blitt 4 minutter. Og det ser sånn ut. Så det første er liksom kontakten. Ledningen. Dette er vel ikke min. Dette kan vel være om, ikke sant? Dette er ikke min.
Nei, jeg får spørre. Så er den for et par ørepropper. Og egentlig var det mye, men hvis jeg synes det er videos,